Takk, president. Jeg må si jeg er glad for at Høyre i dag i praksis får også fullt gjennomslag for vårt forslag om å innføre en hjemmel for å rutinemessig kunne visitere og undersøke asylsøkere og deres elektroniske lagringsenheter i forbindelse med asylregistreringen. Det er veldig positivt at statsråden har varslet oss at hun vil også fremme en lovproposisjon om dette i mai, og den ser vi selvfølgelig frem til å få til behandling. President, det er viktig at vi har en rask og effektiv asylregistrering. De som kommer til Norge og søker beskyttelse her, de skal få det om de har krav på beskyttelse. Politiet og utlendingsmyndighetene er nødt til å ha verktøy for å raskt kunne avklare identitet og oppholdsgrunnlag. Det er da også flere forhold som kan være relevant å få oversikt over. Det kan for eksempel handle om reiserute, kontaktnett i hjemlandet, og om man har hatt tilknytning til kriminell virksomhet, for å nevne noe. Retten til å søke asyl sørger for at mennesker som er forfulgt, frykter forfølgelse eller umenneskelig behandling i hjemlandet, kan få opphold her. Det betyr at det i stor grad først og fremst er hvem du er som avgjør om du får asyl i Norge eller ikke. Og det er nettopp derfor også ID-avklaring er viktig ved ankomst til Norge for å nettopp bestemme om man skal få opphold eller ikke. Det kan være veldig belastende for utlendingsmyndighetene hvis det over tid kommer veldig mange uten reisedokumenter som dokumenterer identiteten. Fra tidligere år så vet vi at det enkelte år er hele 90% som kommer til Norge uten gyldige reisedokumenter, som vil gjøre det vanskeligere og mer tidkrevende for utlendingsmyndighetene å avklare om søkeren skal få opphold eller ikke. Dersom det er mange som også kommer uten korrekte dokumenter, er det også enklere å gi falske opplysninger om egen identitet, og vi risikerer da at mennesker som ikke har krav på beskyttelse i Norge, får det. I de tilfellene der falske opplysninger etter hvert blir avslørt, er det også en risiko for at noen kanskje har vært her over mange år, har fått en tilknytning til Norge, som også gjør det mer belastende å måtte forlate riket igjen. Gode verktøy for å avklare identitet, som dette forslaget legger opp til, er derfor veldig viktig. Og i høringsrunden, da Solberg-regjeringen sendte ut dette forslaget på høring, viser jo nettopp at tunge høringsinstanser som UDI, UNE, PST, også gir tilslutning til at det er behov for et sånn her type forslag. Med det har jeg lyst til å ta opp Høyre og FRP sine forslag i innstillingen.